Hei, velkommen til en ny video på min kanal. I dag skal vi spille Forest med Leo igjen. Vi fortsetter der vi slapp sist. Vi har akkurat bygget ferdig et hus, hei Leo. Og ikke komme sånne creepy greier nå. Vær så snill. Du vet at spillet her, det friket meg ut. Jeg satt fyr i bålet. That's why I do what I do. Skal vi se, jeg kan hive på litt blad og sånn. Få litt ekstra fyr og flamme i bålet. Hva er det som er målet i dag da? Vi burde sette opp noen hyller og sånn, tror jeg. Ok. Skal vi sette opp det utenfor eller inne i huset? Nei, inne er vel tryggest, tror jeg ikke. Sikkert okay. De zombiene kommer og spiser opp alt det. Jeg husker jo ikke hvor det var han. Nei, men da løper jeg, og så får jeg tak i stikse. Storage. Stikse. Jeg fant large et eller annet. Ja, svær bra hylle, det er kult. Oi, det gjorde jeg noe feil. En øgla bøgga seg. Kill it! Ja, ja, jeg har gjort det. Vi ser, og så roterer vi med R. Så setter vi den. Jeg hører et menneske. Ja, det gjør jeg jo. Han er på meg. Og jeg har ikke... Hvor du er? Hvordan får jeg opp øksen min? Du må gå på inventory, jeg kommer og hjelper deg. Ja, ja, fort deg. Jeg ser den ikke lenger. Jeg ser den ikke. Hvor er den? Der. Du må gå på I på inventory og ta ut eksa di. Ja. Jeg har det. Jeg dør. Jeg tror du slo meg. Der er flere. Jeg hører flere. Mat. Deilige mat. Oh. Ok. Åh, jeg vil drepe deg. Kom tilbake. Man kan gå på fuglejakt da. Ja? Du må ikke gå på fuglejakt nå. Vi må ha sånne stolper, Leo. Ja, jeg holder på å drive og hogge ned nå for å få sticks. Nei, vi må ha stolper. Logs. Ah, ja, ok. Vi har sånn hylle som vi driver og setter opp inni det lille søte huset vårt nå. Jeg skal bare gå og finne en øgla mi, for jeg ble litt sånn distrahert i sted. Øgla mi er borte. Åh, zombie! Kill it! Jeg kommer mot hytta nå. Jeg går inn i hytta. Trudde jeg. Ikke stikk av fra meg da, zombie. Zombiekjæring. Skal jeg hjelpe deg? Neida, jeg er på jakt her nå. Åja. Hun bare stikker av hun. Åh. Ja, du må dreie på. Vi trenger mat. Vi nyder food. Du var kjapp. Åh, au. Ja. Au. Jeg dør. Nei, det gjør du ikke. Ikke vær så dramatisk. Jeg tror jeg har satt en hylle feil vei. Hun dør jo ikke. Jeg har satt hylle feil vei. Ja, det var smart. Hvorfor dør hun ikke da? Så slår jeg ned huset, vet du, i stedet for å slå ned hylla. Så vi har en designervegg inni huset vårt. Åh, der. Hvor du er? Langt ute i skogen. Åja. Jeg kommer hjem med zombie nå. Vi har fått oss en designervegg inn i huset, for jeg satt hylla feil vei. Hvis jeg slår på den, så river jeg ned huset. Det er ikke kult. Nei, det var ikke det. Det er sånn IKEA-opplegg den vel? Så vi må rotere den sånn. Og så får hun jo bare sette den der, jeg guess. Ja. Den får stå litt lenger frem. Så det er en designervegg bak den igjen da. Ja, sånn skal det være. Litt fint må man ha det, selv om man har vært i en blikker. Jeg fikk en ny sånn lizard-øgle-greie. Ja, ja, ja. Jeg tok ikke en nå. De var jo ikke så bad å ta når de sto i busken da. Kjempelig. Nå har jeg sånn på begge nevene mine jo. Nei, det har jeg ikke, for jeg tror jeg møstet den jeg hadde på den andre hånda. I battle. Okay. Jeg er både sulten og tørste, så jeg skal bare... Ja, kan du ta med oss noe mat, for jeg begynner å bli sulten. Ja, jeg må bare ha litt å drikke først. Apropos mat, kan vi lage middag etter denne episoden og kanskje filme noe annet etterpå? Mm. Jeg skal ikke se hva jeg tenker på, for det er litt dumt hvis jeg sier det, så kommer det ikke, for det kanskje ikke går. Hæ? Jeg sier det er et annet spill jeg vil vi skal filme etterpå, men jeg skal ikke se hvordan spill det er i tilfelle du ikke vil. Nei, men altså... Og så slipper jeg å sette deg i et dårlig lys. For at de forventer at det spillet kommer, og så kommer det ikke. Ok. Ok? Da må jeg redigere. Hvorfor må jeg? Jeg brenner. Ja, det går over. Og hvis du dør, så er det ikke noe big deal, for du bare sprenger tilbake og luter deg selv etterpå.
Hvorfor har jeg ikke sluppet han der karen på bålet? Nå er det en hylla som stod feil vei ferdig. Slapp du hele han på bålet? Jeg gjorde visst det. Du må jo choppe av han føttene og armene først. Ja. Ja. Nå er det for sent. Jeg tror jeg blir litt irritert hvis ikke rekordingen funket denne gangen, fordi at når jeg rekordet Sims og Minecraft, så er det på akkurat samme greia. Jeg har ikke gjort noen endringer denne gangen, for det har jeg gjort sist gang MoBS, når jeg gjorde endringer. Og det likte ikke dataen min. Du, det er en svær edderkopp på bakken! Ja, ja, ja. Jeg har sett de. Æsj! De er fine. Æsj! Hvis du trenger logg, så er det rett utenfor her nå. Har du logg, sa du? Jeg brenner igjen. Hvor hen? Hvor ser dere logs? Kan du slutte å gå rett, i bålet? Rett utenfor er det logs. Kan du slutte å gå i bålet? Det hadde vært meget greit hvis du ikke gjorde det. Jeg husker ikke hvor jeg har logs. Jeg vet, husker ikke hvor jeg choppet ned treene, så jeg vet ikke hvor logsene mine feil, liksom. Og figuren min driver konstant å prøve å tenne den jævla lighteren. Nei, det problemet har ikke jeg lenger. Ja, for jeg tente bål og sånn i sted at jeg fikk det problemet. Nei. Det er noe galt med trappa vår, så den funker ikke helt sånn som den skal. Nei, den gjør ikke det. Vi må hoppe. Det må vi finne ut av en måte vi kan fikse det på etter hvert. Jeg mangler to logs. Jeg har en, så jeg trenger en til. Kanskje det ligger noen her oppe etter altså, vi choppet ned i første episode. Du, jeg driver også. Jeg tar et bein, ikke sant? Ja. Ja, og så må jeg sikkert i inventoryen, ja. Ja, du kan bare holde det over bålet, og så tror jeg det står en knapp du kan trykke for å gå til neste ting. Så du kan legge på bålet. Ja. Bare to svære bein der. Jeg mangler én stolpe. Må jeg seriøst, du sprenger inn i meg. Må jeg gå og hogge ned ett tre for å få en stolpe? Men jeg hogger ned i stikstreene, vi trenger pinne etter hvert. Jeg kan ikke plukke de med meg. Har jeg så... Åja, jeg har jo en inventory stappfull av sticks. Ja. Så da må vi også sette opp en sånn stickholder, tror jeg. Også er vi teamworka. Ja, teamwork. Teamwork. Ja. Jeg liker å se på at du arbeider. Aha. Skal jeg stå her? Akkurat her? Nei, nei, nei. Jeg trenger bare én. Jeg tar med to, og så samler vi resten utfør, og så samler vi bare utfør huset. Vi bygger også en sånn lagergreie for logs etter hvert. Ja, det trenger vi. Jeg legger en utfør, og så går jeg inn med den andre. Nå skal jeg ha meg bein. Sånn, nå har jeg fikset hylla, vet du. Vi ser. Hvordan setter jeg ting opp på den hylla her? Det vet jeg ikke. Åh, det med C. Det er bare trykk på C. Ja, det virker som C liksom er litt universal. Vi trenger flere zombier. Det er ikke også jeg setter ut ting som ikke kommer frem. Men det står ting der. Rol. Skal jeg inn og sette det sammen litt også? Jeg tar og setter opp en sånn... Hvordan setter jeg ting, skal vi se? Det var bare... Den hylla er full, tror jeg. Jeg tror hylla blir full. Ja, ok. Jeg lager en sånn stikkholder. Shit, loader ikke sånn som det skal her. Eller jo. Jo, den gjorde det bare at den sto for langt frem. Hvis jeg er... Den kan stå der. Har du sticks? Ja, det er lite, da. For da går du til denne, og så setter du de der. Skal vi se her. Du, det er tørst. Jeg må jo i hylla få meg noe brus. Det må du gjøre. Jeg har satt ut masse medisiner også, for da samlet jeg fra flyet. Hvorfor får jeg ikke direkte inn? Åh, se.
Ja. Får jeg ikke lov å drikke brus? Å ja, hvis jeg... Nice. Har vi noe mat? Ja, det er kastet et bein på bålet i sted. Et bein, ja. Ja. Det har jo blitt grillet så mye at det har... Ikke kjøtt igjen på det. Nei, det får ikke pistol da. Greia er den at de blir om til bein. Altså, du griller bort kjøttet, ja, ja, ja. Så er det bare bones igjen. Skjønner du? Vi blir nødt til å samle masse stikk. Så du må legge maten på siden av den, frem til vi skal grille den. For nå har vi ikke mat for at du har... Ja, men jeg lar det jo der for at du... Du har brent kjøttet av beinet. Ja, men jeg lar det jo der for at jeg var sulten. Ikke sant? Ja, men du har jo latt det bare brenne bort. Det er ikke noe bein... Altså, det er ikke noe kjøtt igjen. Nei, men mitt har spist opp for lenge siden. Åja, så du bare hadde ikke mat igjen til meg. Riktig. Akkurat, ja. Ah, bøgge-øgle. Jeg kommer med øgle til deg. Å, du øgle. Kan du grille den? Og så finner jeg noe annet vi kan sette opp. Jeg kan lage en logholder. Se. Jeg setter en logholder der. Ble det øgle, da? Det er masse øgler, ja. Nå ligger øgler til deg på bollet. Jeg må ha to pinner til. I will get them. Get some sticks. Sånn. Hvor ble det av pinnene mine, da? Satt sticks der nå, ja. Der, jeg fikk... Hvor mange? To. Så den er ferdig? Tror det. Nice. Okay. Hvis jeg sier sånn, og sånn. Så der, ja. For da slipper vi å ha de logsene her liggende rundt. Ja. Ser du det? Smart. Ja, jævlig smart, vet du. Og så kan vi lage en steinholder mens vi nå er i gang. Det blir ikke noe, det blir ikke noe pent det her, liksom, men jeg setter den bare litt opp. Det handler om å overleve, da. Så der, ja. Jeg har rotet dem opp i leiren til de folka, jeg tror. Har du noe stein? Å, vi kan hogge ned de der figurene til de der... Ja, det kan du. Ja, er du oppe hos Stine? Ja. Yo, pil og bue. Ja. Kanskje vi kan drepe de dyrene der borte. Jeg vet ikke hva det heter. Å, masse hodeskaller. Jeg vet ikke hva jeg kan bruke det til nå. Våpen, please. Her var det masse kule greier. Jeg trenger våpen. Ja, da må du lage pil og bue, da. Ja, jeg må kanskje gå i inventoriet min og gjøre det, men hvordan vet jeg hva jeg trenger? Vet ikke. La du på i øgle i stedet meg. Ja, det blir ikke to øgler. Nice! Jeg må også ha, da. Ja, men jeg har flere. Vi ser. Take. Hvordan legger jeg den på bålet? Se. Nice. Så gir jeg på et par armer. Nå har vi masse mat på bålet igjen. Det er bra. Så du har laget en sånn steinholder. Ja. Skal vi se. Sånn, ja. Ja, det er bra. Er det mer sånn storage-greier jeg kan bygge? Det må bare... Jeg vet ikke, jeg har masse... Jeg har masse hodeskaller som kan brukes til crafting. Har du et sånn general storage eller hodeskaller bort? Jeg tar og setter ut en bone basket også. Riktig, det trenger vi. Jeg har samlet masse bein i sted, så det er jo greit. Ja, jeg har samlet masse hodeskaller oppe fra... Å nei, nå blir det dritvær! Blir det dritvær? Ikke her? Her er det fint. Det er masse vind. Har du sticks? Nei. Da må vi ha flere. Vi må gå på stikkejakt, da. På en stikkejakt? Stikkejakt. Stikkejakt, sjø. Sjø. Hvor mange trenger du? Jeg bare tar litt. Ta litt as I go.
Hva er det? Det var en plante. Ingen sticks, en stick. Det er nesten litt koselig det spiller når det er lyst. Jeg bare hater det blir mørkt og det jævla han kommer. Ja, det er spennende da. Jeg trenger to sticks til. Har du to? Ja, masse. Ok, da kan du gå og bygge den ferdig. Kommer, kommer. Run, Leo, run! Hvor du er han? Jeg ser deg ikke. Der er du. Her er jeg. Der er du, vet du! Nice. Så det blir masse bein oppi der. Jeg får ikke samlet hodeskaller oppi der, da. Det var dumt. Nei, det er jo en beinholder for bones. Ja, jeg hadde håpet vi hadde kunne putte hodeskaller der nå. De kan brukes i crafting. Ikke at jeg vet hva de kan brukes med. Nei, det vet ikke jeg heller. Åh, nå kjenner det sånn masse vind igjen. Du, vi må lage et trehus en gang. Treehouse. Oppi et tre, liksom? Ja. Det er sikkert smart, så kanskje ikke zombiene får tatt. Skal vi gjøre det i neste episode? Ja. Eller skal vi begynne nå? Vi kan begynne nå. Ok, hva trenger vi? Vi trenger ting da, altså logs. Skal vi se. Der. Der skal vi ha et trehus. Der er det fint å bo. Sånn utkikkspost over campen vår. Må ikke du hogge ned trærne som skal holde trehuset? Nei, nei, det er ett tre, og det er det som det står på der. Må ha noe stige opp dit, da? Det er et tøy du klatrer opp i. Du vet, sånn en gang for to uker siden vi gikk ned i holdet, da jeg holdt på å pest på meg. Ja. Ja, det er sånn et tøy, tror jeg. Så vi trenger sikkert vi trenger et tøy, faktisk. Oi, unnskyld. Jeg velter kanskje den over deg. Det gikk akkurat bra, da. I'm okay. Se på oss bygge tre hus og greier. Koselig, vet du. Snart ikke noe igjen av skogen, sånn som vi holder på. Jeg går og henter de logsene, så ligger den greia vår der nede. Ja. Oh my god, oh my god, du står fast! Nei, han sto fast, og så kom han seg løs. Han sto fast imellom alle tingene våre, til en reinstyr. Hva da? Eller, det er ikke et reinstyr. Hva er det Bambi er for noe? Ja, sånn Bambi. Ja, hva er en Bambi? Dådyr, tror jeg. Dådyr. Ja. Jeg skal pina det med Google. Dådyr eller rådyr, eller... Dådyr? Jeg har aldri hørt om det. Er det dovendyr du tenker på? Nei, jeg tror dådyr. Tror jeg, jeg vet ikke. Aldri hørt om. Har du ikke? Nei. Jeg tror Bambi er et ådyr. Men hvordan hadde vi laget et rope? Oi. Ja, sko. Jeg har fått et tau. Vi roll good. Nå har vi et tau opp dit. Det er nice. Jeg prøvde å ta den, du bare grabba den rett ut mitt og framfor meg. Den loggen. Det er jo dessen for et hu. Vi mangler bare 20. Ikke like ille som et hus. Nei, det var faktisk enklere. Det er sånn vi skal lage i starten, vet du. Mhm. Nei, kommer du opp fra bakken og greier her? Mhm. Det er et dådyr her ennå. Jeg vet jo hva jeg kaller for dådyr ennå, det som er. Det høres som, for meg høres det merkelig ut. Rådyr er greit, men dådyr, det høres skikkelig merkelig ut i mine ører. Det er et dådyr, sikkert det. Når jeg redigerer denne episoden, så kommer det stå en tekst på skjermen om det faktisk er noe som heter dådyr eller ikke. Ok. For det her finner jeg meg ikke i. Ok. Kan du, jeg vil drepe han. Det blir snart mørkt. Ja, bare skynd seg å sette opp. Jeg er sulten. Jeg må springe ned til bålet og få mat.
Må äta. Må äta. Masse dådyr här. Nu vet jag liksom inte om jag äter mat, alltså dyr eller människa. Mata mat. Jag spräng bort därifrån. Jag är rädd för att vara alena. Det spelet här är ju skummelt. Så fort det blir natt så är jag frikad ut liksom. Jag syns inte det har verkat att det har skett så mycket mer på natten än det på dagen. Nej, men jag liker att det är lyst. Nu får vi de fyra sista vi tror. Ja. /33/35, nice. Ska vi gå upp i den? Ja. Jag känner att detta är ett mycket tryggare hus att ha. Ja, nu är vi lite övervakade. Det kommer kanske inte så mycket zombier här. Vi kan inte sova ändå om det är natt, för det är inte så länge sedan vi sov. Ser du en mån där? Ja. Ja, den må vara tätt. Ser du en människa där nere och vi är all trygg! Ja. Haha. Haha, tapera där nere. Det drog spräng runt huset våres. Tapera! Tapera! Dingla. Men Leo? Ja? Episoden är färdig. Ja. Det är... Jag syns vi har gjort mycket i den episoden. Vi fick lagra, lagra, så vi fick lagra massa kule grejer. Till att lagra ting och vi fick bygga ett trähus och jag känner mig faktiskt trygg från monstren. Vi har kommit så mycket längre denna gången. Ja, så jag känner mig för en gång så trygg i det spelet. Märker du att i bägge de episoderna vi filmade så har vi en sån snackepause på slutet och vi bara... Det hörs ut som vi driver ett radioprogram akkurat nu. Ja. Vi har ju mikrofonen bara... till det, så kanske vi bara ska börja lägga radio. Ja, podcast. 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 Det värsta är att jag har ju inte bakgrundsstöj från den här... För att du har god mic också, ikke sant? Vi brukar Skype och är det inte bakgrundsstöj? Jag har ju helt rå mic. Ja, men Skype har också en tendens att faktiskt bara lag bakgrundsstöj från bakgrundsstöj. Det är sant. Men jag vet inte om det är bakgrundsstöj på det på upptaket, men jag hör inte bakgrundsstöj. Nej. Nej, men det ska det inte vara. Jag syns det så väldigt kan du gå helt in i mikrofonen, sånn som det här. Det kan jag också göra. Jag vet inte om det är någon forskjell. Kommer helt in i öret ditt. Hör du forskjell när jag kommer helt in i mikrofonen? Ja, det blir bara lite högre hos dig. Ja, men jag har ju... Min mikrofon kostar ju sånn... Nej, men grunden till halvparten av det din kostar. Det är för att du har jentestemme, ikke sant? När jag kommer in så får jag den här proximity-effekten. Jag kan ju också snacka med mörk stemme. Fantastisk stemme. Ja. Helt klart. Tusen takk for at dere så på. Tusen takk. Gjerne kommentere i kommentarfeltet hva dere synes om serien det jeg har i dag. Det er første serien vi har i dag. Du spiller golf med en gang, liksom. Og så må dere abonnere, så sender jeg en av de zombiene der ned til å komme og ta dere. Jeg synes også dere skal abonnere. Og så snakkes vi neste gang. Ha det bra! Ha det!